Hva vil vi ha? Vi vil ha en partner. Vi vil ta en utdannelse og få en jobb som vi liker. Vi vil bli behandlet på sykehuset når vi trenger det. Og vi vil bli gamle et sted vi vil være. Vanligvis er det markedet som bestemmer hvem som skal få hvilke varer. Det vil si at varene går til de som er villige til å betale det de koster, og at bedriftene lager de varene folk er villige til å betale for. Men hva skal man gjøre når man har tjenester man ikke synes det er riktig å kjøpe og selge? Hvordan kan vi da sikre at ressursene det er snakk om blir fordelt på en god måte? Sagt på en økonomisk måte, slik at koblingen blir mest mulig stabil. Dette har prisvinnerne i økonomi 2012, Lloyd Shapley og Alvin Elliott Roth, forsket på gjennom det som kalles matchmaking i ikke-pengemarkeder, altså forskning på markedsdesign. Så hva vil vi ha, sett gjennom samfunnsøkonomiske briller? Noe stabilt. Den beste kjæresten, den beste skolen du kan få, den beste medisinske behandlingen, og vi vil finne disse koblingene på en enkel, billig og effektiv måte. Økonomiprisen for 2012 handler om mekanismer som skal få til dette. Forskningen er basert på Lloyd Shapleys teorier fra 1960-tallet, hvor han beskriver mekanismene gjennom et eksempel vi skal teste, som handler om nettopp... Ok, da vil jeg ha alle jentene på den siden og alle guttene på den siden. En av prisvinnerne i 2012 er Lloyd Shapley, og på 60-tallet så utviklet han en matematisk teori som viser hvordan man kan koble to grupper sammen på en effektiv og stabil måte. Det kalte han matchmaking. Her er nummer til guttene, her er nummer til jentene. Teorien er basert på noe som kalles kooperativ spillteori. Det er en type økonomisk teori som regner med at folk skjønner når de er tjent med å samarbeide, at de kan inngå bindende avtaler seg imellom, og at dette er noe de gjør når begge parter kan tjene på det. Det er dette matchmaking-teorien dreier seg om. Det er en oppskrift som gjør det mulig å koble to grupper sammen på en måte som gjør at begge partene er mest mulig tjent med den koblingen som lages. La oss si at det fantes kun 10 kvinner og 10 menn, og alle kjenner hverandre, og alle ønsker å finne seg en partner av det motsatte kjønn fra denne gruppen. Tenk deg så at hver person lager seg en liste over alle de som kunne være aktuelle som partner, skriver den mest interessante personen på toppen, og så skriver nedover og nedover og nedover i foretrukket rekkefølge. Shapleys algoritme kalles Gale-Shapley-algoritmen, og det er en oppskrift som vi kan følge skritt for skritt, og som sikrer at vi får en stabil matching mellom disse kjønnene. Og dette her med at matchingen er stabil, det er noe av det viktigste. For det betyr at det ikke er noen andre koblinger som ville vært mulig, og samtidig bedre enn den koblingen som allerede finnes. La oss be alle kvinnene fri til sitt første valg. Noen heldige menn får masse frierier. Andre får en eller bare noen få. Andre får ingen. Mennene kan velge å beholde maks ett frieri, men de behøver ikke å si endelig ja. Dette kalles deferred acceptance. Det betyr at du kan utsette den endelige avgjørelsen, og det er sentralt for oppskriften. Alle frierier som ikke blir beholdt, blir sendt tilbake. Alle som har fått tilbake sitt frieri, kan nå fri til sitt andre valg. Noen av mennene som allerede holder på et frieri, får nå kanskje et nytt som de synes er bedre enn det de hadde fra før. Andre får sine første frierier, og igjen beholder de maks ett frieri hver, og slik gjentas det til ingen kvinner ønsker å fri til noen flere. På denne måten så får vi en stabil match. Hverken Per eller Kari klarer nå å finne en foretrukket partner i etterkant som ville foretrukket dem fremfor den de allerede har fått. Er ikke det flott? Godt jobba! En forutsetning for dette eksperimentet er at alle er ærlige når de skriver opp listen sin. Og det betyr at det må lønne seg å være ærlig fremfor taktisk.
Lloyd Shapley forutsetter også at du vet hvor godt du passer sammen med alle de ulike partnerne, og at du kjenner til alle mulighetene allerede før du lager listen. Derfor så er jo også dette her et ganske teoretisk eksempel, fordi i praksis så vet vi hvordan det går. Det dukker opp en ny jente der borte og en ny gutt der borte, og så plutselig så går ting litt i oppløsning. Shapleys oppskrift, eller algoritme, er teoretisk og litt sær for praktisk bruk. Den er heller ikke så veldig romantisk. Men det er den typen økonomiske problemer den tar opp som er viktig. Når vi ikke vil bruke penger for å fordele ressurser, da må man finne reelle praktiske metoder for slike koblinger. Og det er dette den andre vinneren av økonomiprisen, Alvin Elliot Roth, har forsket videre på. Lloyd, when I began studying game theory, your work touched every part of it and shaped it, and you were an inspiration not just for me, but for the whole generation of game theorists who followed you. And it's a great honor for me to share this prize with you. So. Helt siden 80-tallet har Roth forsket videre på Shapleys algoritmer fra 60-tallet, og studert hvordan ulike parter kan matches med hverandre i det virkelige livet. Roth så at oppskriften som lå i Shapleys teori både kunne forklare hvorfor vi ikke oppnår stabile koblinger, og hvordan den kan brukes til å faktisk endre systemer slik at vi får stabile koblinger. Dette kaller vi for markedsdesign, hvor man designer et marked som ikke bruker penger, men som bruker andre mekanismer for å løse noen av de problemene vi ellers lar markedene opp i. For eksempel hvordan å koble den best egnede studenten til den best egnede skoleplassen. I New York hadde de en utfordring. Alt for mange elever endte opp på skoler de ikke ønsket, og mange brukte alternative metoder for å oppnå sine mål. Både skoler og elever var misfornøyde. Roth reformerte inntaksprosessen i New York med utgangspunkt i Shapleys teoretiske oppskrift. Elevene fikk søke til flere skoler, og skolene holdt på de til enhver tid beste søkerne de hadde fått, men ventet lenger med å gi endelig beskjed til systemet hadde kvernet gjennom alle listene, og ingen hadde flere ønsker å søke på. Dette var en stor forbedring, og antall elever som havnet på skoler de ikke hadde ønsket seg, falt med hele 90%. Mange systemer er i dag basert på disse metodene, også i Norge, i for eksempel ordningen som kalles samordnet opptak. Samordnet opptak ble innført i Norge på 90-tallet, og er i stor grad basert på teorien til Shapley og Roth. Ordningen gjelder når du søker fra videregående til universiteter og høyskoler. Før vi innførte et samordnet opptak, så var det slik at du måtte sende en søknad til hvert studiested. De samme dokumentene fra én søker, altså deg, som vitnemål av testene dine, de ble vurdert av mange saksbehandlere, én på hvert sted der søkeren søkte seg til. Mange søkere fikk derfor tilbud om flere studieplasser, og så ventet de ofte lengst mulig før de takket ja eller nei, og for å ha oversikten over alle mulighetene de hadde. Det tok derfor ganske lang tid før studieplassene var fordelt. Utdanningsdepartementet ønsket at prosessen skulle gå raskere og være mer effektiv, og så ville de ha en oversikt over antall studieplasser og antall søkere til høyere utdanning. Så i dag forholder søkeren seg kun til én søknad. Hun kan søke på inntil 10 ulike studier, og hun rangerer disse etter hvilket studie hun helst vil gå på. Alle universiteter og høyskoler saksbehandler og overfører resultatet til det samme datasystemet. Etter at alle søknadene er vurdert og lagt inn i systemet med riktig poeng, har datasystemet formler for hvordan de ulike søkerne konkurrerer med hverandre. Og det vi bruker i systemene våre er altså basert på The Stable Marriage Problem av Shapley og Roth. Alvin E. Roth har kommet frem til noen krav som må være oppfylt for at slike koblingssystemer som samordnet skoleopptak skal fungere i praksis. For det første må markedene være store nok. Alle må være med. Markedene må kunne håndtere trengsel raskt nok, det vil si gode datamodeller. Og markedene må være trygge og enkle å delta i. Det vil alltid finnes varer og tjenester der vi er skeptiske til å la markedet bestemme gjennom kjøp og salg, og som derfor krever en egen markedsdesign. Og det er dette Alvin Elliot Roth og Lloyd Shapley har gjort. Forklart hva som kjennetegner en god løsning, og vist oss hvordan vi kan få til disse løsningene i praksis. Metodene brukes på flere områder som har dette dilemmaet i seg. Spesielt koder som velferdsstaten fordeler, og ved fordeling av knappe helseressurser som organdonasjon. For eksempel ved kjøp og salg av nyrer oppstår disse konfliktene.
og Alvin Ewoff har også forsket frem en markedsdesign spesielt rettet mot dette markedet. Prisen i år belønner gjennomførbare løsninger på viktige markedsproblemer. Lloyd Chapleys teorier og Alvin Roth sin videreutvikling og anvendelse av disse kan hjelpe oss å utnytte samfunnets ressurser best mulig for alle parter.